Israel på 1, 2, 3. 1. Det finnes kun én stat i verden med jødisk flertall og identitet. En jødisk stat. Det finnes 57 muslimske stater. 22 av disse er også arabiske stater. Palestinske myndigheter definerer seg som en arabisk og muslimsk stat. De avviser samtidig at Israel kan være en jødisk stat. Dette hykleriet hindrer freden mer enn noe annet. 2. Jødene var ca. 2% av befolkningen i den arabiske verden. 2%. Etter 1948 er nesten 1 million jøder blitt presset og jaget ut av de arabiske land. Nesten ingen er igjen. Israel er blitt en nødhavn for de fleste. Israel utgjør mindre enn 0,2% av arealet til de arabiske landene. Jødene ble jaget først. Nå blir de kristne og andre minoriteter jaget på flukt. 3. Israelske bosetninger dekker 3% av arealet på Vestbredden. 3%. Israels tilbud i 2008. Gul viser palestinsk stat. Blå viser hva Israel ville beholde. Rød viser hva Israel ville avgi til palestinsk stat. Hvit er Jerusalem, hvor det også har vært forhandlinger om deling. Den dagen palestinerne er villige til å godta en jødisk stat, går det an å finne løsninger som avklarer grensene. Hittil har palestinerne avvist to stater hvis én skal forbli jødisk.